krevende oppgaver med å komme helt på tampen av dagen etter en lang rekke med veldig bra foredrag. Litt mikrofonutfordringer som vi deler på samme mitt. Jeg håper det går bra, at vi får til en sømløs reise. Jeg heter Daniel Kove. Jeg er teamleder for analyseteamet i Bergen, i TV 2. Jeg har med meg Gisle, som er teamleder for analyseteamet i Oslo, og Silje, som er data scientist på analyseteamet i Bergen. Vi er i dag for å snakke om vår reise mot en fremtidssikker dataplattform. Og så har vi lyst til å bare starte med et par ord om TV 2. Det er kanskje ikke alle som er klar over at TV 2 er et ganske teknologitungt mediehus. Teknologi griper stadig mer inn i kjernevirksomheten vår, og er helt sentralt i satsningene til TV 2. Så etter hvert så har vi en ganske stor digital avdeling med over 230 teknologer, og en god del gode teknologimodeller, også utenfor digitale avdelinger, som Gisle blant annet er en representant for. Og så blåser det litt i mediebransjen om dagen, og TV 2 står opp i en kuttprosess, men de digitale ambisjonene til TV 2 er helt uendret, kanskje til og med forsterket av de utfordringene som TV 2 står opp i. Alright, og så har vi lyst til å bare sette TV 2 litt i kontekst av data. For hvis man spør seg hva TV 2 egentlig konkurrerer om, så kjemper vi om folks tid og oppmerksomhet. Og det gir vi åpenbart mot aktører som NRK og Viaplay, men vi kjemper også mot en del internasjonale giganter med et helt annet utgangspunkt enn oss rent ressursmessig. Så Netflix hadde 13 000 ansatte ved inngangen av året, men sluttbrukerne stiller de samme kravene til TV 2 Play som de gir til Netflix. Så TV 2 er nødt til å få til mer, eller det samme da, med langt færre folk, som er nødt til å bruke dataene våre til å automatisere, til å personalisere, og da foredraget vårt i stor grad kommer til å handle om, det er hvordan vi kan gi selvbetjent innsikt til medarbeiderne våre i TV 2, sånn at de kan ta best mulige beslutninger i sitt daglige virke. Alright. Også denne reisen vår da. Den startet på en litt mørk sted, preget av at teamene i Bergen i Oslo, som er representert her med Gisle og Silje, de sto på veldig ulike stekker. Så vi begynner med en sånn mørk dal mellom oss, og da har jeg lyst til å gi ordet først til Gisle da. Kan du fortelle litt om denne tilværelsen? Ja, det kan jeg. Jeg er leder for et team i Oslo, som i stor grad består av ikke-teknologer, eller det var det vi bestod av da. Vi var økonomer, statistikere, den slags, og jeg ville kalt oss et klassisk B-team. Ikke så opptatt av å utvikle metodikk, vi jobbet rett i prod og koda i vei. Levde liksom fra hånd til munn, kan du si, men vi fikk jo til veldig mye. Men det var alltid litt stress, og det var mange ting vi ikke kunne. Så vi måtte få hjelp, ikke sant, av IT. Og så måtte man bestille ting, og så måtte man vente, og så gikk det sakte. Kanskje noen som kjenner seg litt igjen i det. Og et eksempel der er at hvis vi skulle reprosessere en dag med data, så tok det 10 minutter. Det er jo ikke så mye. Men hvis du skal korrigere et eller annet da, for et par år, ikke sant, og det skulle helst vært klart om 10 minutter, så tar det i stedet for 2-3 dager, så må du si, ja, bare vent 2-3 dager. Vent 2-3 dager, så har du dataene dine, ikke sant? Det er ganske kjipt. Og så skal jeg gi ordet videre til Silje, som skal fortelle litt om hvordan det var i dag. I Bergen så ble det opprettet et eget analyseteam i forbindelse med satsing på Play som startet opp for
Det begynner å bli ganske mange år siden. Og vi er en del av teknologiavdelingen til Tele2, så vi sitter tett på andre utviklerteam. Derfor et litt sånn nerdete bilde av oss. Og fokuset vårt i starten, det var på å få ut data om kundene på Play, hva abonnement de hadde, og hvordan de bruker tjenesten. Så tok vi eierskap til å definere noen enkle kopier, som kunne fortelle forretningen hvordan det gikk med Play. Og i tillegg til dette så hadde vi også ansvar for å integrere mot interne fagsystemer som trengte kundedata fra Play. Resultatet av dette fokuset, det ble en ganske sånn utviklerrettet plattform, der man har optimalisert for fart og robusthet. Vi hadde mange utviklere på teamet som jobbet i Go og Kafka, skrev data pipelines. Så brukte vi Elasticsearch og Kibana på toppen av det som visningslaget til dataen. Det var kjempebra for utviklere, men kanskje ikke så enkelt å forholde seg til for businessfolk i TV2. Og etter hvert så synes vi analytikere på teamet at det var ganske lite fleksibelt. Vi kunne for eksempel ikke joine data fra ulike datasett sammen. Sånn at det var vanskelig å på en måte dekke det økende behovet for datainnsikt i TV2. Så det ble ganske tydelig at vi trengte noen mer fleksible verktøy. Som både egentlig kunne enable oss analytikere til å jobbe mer med dataen, men også for andre i TV2 til å komme enklere i gang. Veldig bra. Og så hadde vi lyst til å trekke fram noen læringspunkter fra reisen vår, som vi tar med oss, som vi håper kan være nyttig for andre også. Og nå har jeg kommet inn i TV2 litt ut i denne reisen, men mine betraktninger når jeg skuer bakover og har snakket mye med dere om dette her, så ser vi jo at arkitekturen følger organiseringen, som vi har kjent på Conway's Love på Kapell. Og når man har to forskjellige analyser i to forskjellige byer, så får man to forskjellige stekker. Det er vanskelig å unngå. Og det andre læringspunktet er dette med at når man har så divers kompetanse i teamene, så vil det også få en effekt på de valgene man tar. Og så til sist her, det er et læringspunkt at man er nødt til å være villig til å utfordre sitt eget paradigme, og man er nødt til å, som datafolk, være villig til å gå litt i kompromiss for å finne en felles beste vei videre. Det kommer til å bli for låst i egne valg, rett og slett. Det er ikke så dere er enige. Det er veldig bra. Alright, men man har visst kommet oss litt videre fra denne mørke dalen. Så da er jo jeg nysgjerrig igjen på deres tanker rundt hvordan vi kommer oss videre. Så hvis jeg gjør oppspråken til deg, Gisle, hvordan kommer vi oss egentlig ut av denne dalen? Yes, da tenker dere kanskje at noen smarthoder fant et konsulentselskap som kunne tegne opp en kjempesmart løsning, og så implementerte vi den. Det var ikke det som skjedde i TV2 da. Det begynte på en måte å slutte med eksperimentering. Et søken etter noe bedre i begge teamene, hvor man fant noe, og så bygde man gradvis videre på det. Fordi når man fant en bit som falt på plass, så skjønte man at man trengte noen flere verktøy også. Og det som kanskje er veldig unikt, føler jeg, i TV2, er graden av tillit til teamene og teammedlemmene. For når man ber eller kommer og spør om å få lov til å teste et eller annet, man har en teori, man tror at et verktøy kan være bra, så får man lov til å teste. Og så gjør man en proof of concept fordi man tror på det. Og veldig ofte så viser det seg å stemme også da. Altså, alt sammen er egentlig skjedd på den måten. Og verktøyene er veldig fokusert, så man ender opp på
det handler veldig ofte om det gøy å jobbe med dem. Det også veldig viktig. At de som faktisk skal gjøre jobben dag til dag, de må ha det gøy. Og verktøyene må funke bra, ikke sant? Og det siste, det på en måte der kanskje lederansvaret kommer litt inn da. Dette med prosess, for på et eller annet tidspunkt så må ting forankres. Og da kommer jo jeg og Daniel inn og må bruke det vi har av kapital til å få dette her etablert oppover, få aksept da. Og da mitt tips å ikke gi opp med en gang. Altså, du må kanskje prøve et par ganger. Ting må få synke inn hos folk. Ikke sant? Det høres kanskje, det ristes og nei, første gangen, og så gir det et halvt år. Så plutselig så det stillingen en annen. Sånn det. Og da det også veldig lurt da, å ha noen eksempler på at det fungerer. Ikke sant? Ha en proof of concept. Så da skal vi se litt på hva vi endte opp med da. Så i bunnen så har vi jo Google BigQuery. Det jo veldig likt som Snowflake. Bortimot det samme. Uendelig skalerbart. Skytdata varehus. Putte inn dataene. Og det med skalerbarhet var jo veldig viktig for oss. Det gjorde jo at det som før tok 10 minutter per dag, det tar jo 10 minutter nå for alt sammen, uansett hvor mye. Ikke sant? Sleng på så mange dager, det vil det spille ingen rolle. Bare få mer ressurser. Har du noe å si? Ja, når vi fikk BigQuery på plass, så kunne vi endelig joine data sammen. Så det var veldig bra for oss analytikere på teamet, selv om utviklerne ikke helt skjønte hva vi skulle med det da. Ja. Den neste brikken som falt på plass, kanskje den viktigste brikken, jo Data Build Tool, som lar oss vri og vende på dataene, ikke sant? Og det høres veldig enkelt ut, og det veldig enkelt hva DBT gjør. Det så enkelt at det vanskelig å forklare til andre hvorfor det et bra verktøy. For de skjønner det ikke, for det høres helt banalt ut. For de kan gjøre det her uten å bruke DBT også, men det bare veldig, veldig mye bedre å bruke DBT. For eksempel, så når vi satt i SQL-server med SSIS-prosesser og stored procedures og så videre, så måtte man hele tiden sette opp hva skal skje i hvilken rekkefølge, og så måtte du bruke tid på det. Altså med DBT så trenger du ikke å bruke tid på det. Det noe DBT bare gjør, ikke sant? Det massivt. Massivt på vårt team i hvert fall. Ja. Og så det jo det at det bare enkelt SQL. Det lingua franca, som man kan si, for analytikere, ikke sant? Alle kan jo lære seg SQL, det ikke vanskelig, men du kan gjøre alt som har med å gjøre dataene gode et sted. Ja. Jeg kan egentlig bare fortsette å snakke om DBT i all tid, så jeg bare kutter den der. Ja, jeg kan jo si at vi på mitt team, vi var også veldig glad i DBT. Vi måtte ta det i bruk for å skjønne hva som greien med det da. Men ja, vi har fått et fleksibelt verktøy som gjør at vi kan lage egne transformasjoner på dataen uten å gå via utviklerne. Ja, samtidig så ivaretar vi en del sånn viktige utviklerprinsipper i det verktøyet. Så det vi veldig fornøyd med. Ja, men for å kjøre disse DBT-jobbene, når vi ønsker at de skal kjøres, så trenger vi også et verktøy for å orkestrere jobbene. Det som typisk use casen vår, det egentlig bare å, ja, hvis vi har fått ny rådata inn i tabellen vår i BigQuery, så ønsker vi å trigge DBT for at, ja, man skal kjøre transformasjoner på den dataen. Vi kjente litt til Airflow fra før, nok til at vi liksom visste at det kunne gjøre akkurat den jobben. Og det var egentlig grunnen til at vi tok det i bruk. Så vi brukte ikke så mye tid på akkurat den biten der da. Ja, men etter hvert så vi fikk opp alle disse verktøyene som gjorde at vi kunne modellere analysedata, så begynte vi å kikke på et alternativt BI-verktøy. Og da landet vi på Looka til slutt. Egentlig fordi at vi synes det var et utviklervennlig verktøy. Og så likte vi godt måten det tilrettelegger for
at flere i TV 2 kan bli selvhjulpne når det kommer til data. Så i Looker så har vi et semantisk lag, der vi som Looker-utviklere, vi kan definere dimensjoner og metrikker. Og det gjør vi i SQL-kode, som versjonskontrollert. Det veldig bra. Så vi har god kontroll på endringer over tid. Ja, og i dette laget så definerer vi også hvordan fakta og dimensjonstabeller skal kunne kombineres til det som på en måte blir det endelige datagrensesnittet som Looker bruker til å spørre på data. Det det som kalles en Explore i Looker. Jeg har limt inn et lite bilde av det der for å illustrere hva det for noen. Men det som bra med det egentlig at det er tilgjengelig for veldig mange brukere i Looker. Vi kaller de superbrukere, de som har tilgang til det. Så superbrukere de kan gå inn i et datasett eller en Explore, bruke de dimensjonene og metrikkene som vi har laget til dem, og så kan de lage sine egne visualiseringer i et ganske sånn enkelt grensesnitt. Så det muliggjør jo at vi kan ha en veldig høy grad av self-service, og vi som er gode på data, vi kan bruke tid på å lage gode datasett som resten av TV 2 kan ta i bruk. Ja, gjør det og mulig at vi kan begynne på reisen med å på en måte distribuere eierskap til data i TV 2, for nå er det faktisk mulig at hvert enkelt team eier sin egen data i Looker. Hva tenker du om Looker, Daniel? Veldig glad for at du stilte det spørsmålet. Nei, Looker har tatt oss videre, definitivt, som har kommet et kvantesprang videre i dag i data og innsiktsdrevne. Og så er vi litt opptatt av å ikke bare fortelle om gule grønner, så vi har jo noen ting med Looker som vi synes ikke er bra nok. Så det er 3 ting vi trekker fram her, og den første er at selve forvaltningen av verktøy, administrasjonen, er litt knotete. Du får lite ut av boksen, så vi må jobbe for at oppsettet skal bli bra. Det andre er at selve visualiseringsfunksjonaliteten er ganske begrenset. Så sammenlignet med for eksempel Power BI, så vil nok en dataanalytiker oppleve at man er relativt begrenset. Siste er at Google har en litt sånn, rar produktmix, der man har noe som heter Looker Studio, tidligere datastudio, som ligger ganske tett opp mot Looker, spesielt på visualiseringsbiten. Men der virker det ikke som om Google har en veldig bra roadmap som skal omforene disse verktøyene, som er litt slitsomt. Det gjør det vanskelig å på en måte få et skikkelig bra målbilde for oss for hvordan arkitekturen skal være. Ja, så i dag så er vi begge team på samme stek. Ja, og vi føler vel begge til at vi har fått verktøy som løser de utfordringene som vi hadde tidligere. Det var jo ikke noen sånn føringer i denne prosessen på hva vi skal ende opp med, så man kan kanskje tenke at det er litt tilfeldig at vi bruker de samme verktøyene. Men jeg tenker egentlig at det bare verifiserer at det er gode verktøy for sånn som vi har lyst til å jobbe med data i TV 2 da. Ja. Så er dette en ganske modulær tilnærming til en dataplattform. Vi har liksom valgt det verktøy som vi mener løser hver enkelt oppgave best. Og det gjør at vi enkelt kan bytte ut et verktøy på sikt hvis vi ser at det kommer noe nytt som virker mer fornuftig å bruke. Da. Ja, og selv om vi har de samme verktøyene, så har vi hvert vårt oppsett av denne plattformen. Så for eksempel så har vi hvert vårt DBT-prosjekt, sånn at vi har helt sånn uavhengig deployment pipelines, og kan utvikle liksom, ja, i fred og ro. Slipper å forstyrre hverandre, og vi kan tilpasse på en måte prosjektene til det som er problemene vi må løse i hvert enkelt team. Da. Men samtidig så kan vi selvfølgelig dele masse kunnskap og erfaringer på tvers av teamene. Så det er veldig kjekt. Vi har litt tid kanskje, så vi kan dra veldig raskt gjennom denne sliden her. Men det er jo selvfølgelig sånn at bare fordi du eksponerer data i et nytt verktøy, så kommer ikke folk springende til deg.
så man må jobbe med kulturen, ha med seg folkene og strekke ut en hånd til de. Men det vi har sett jo da at hvis vi nå, ja, teksten forsvinner, men når vi nå har aktivitet som gjør at man kan demonstrere dette, så må man også begynne å stille krav tilbake igjen. Så man kan ikke bare serve og bare levere dashboards. Nå må vi faktisk si at du har fått det du trenger for å være selvbetjent. Så det viktigste læringspunktet når du skal med i folk, så hjelper det med donuts. Ok. Men hva alt dette her kommet ut i, hva har vi oppnådd? Så hvis vi ser litt på tallene, så har vi klart å nå ut til 4 ganger så mange ukentlige brukere på innsiktsverktøyet vårt. Vi har også skalert opp i den forstand at nå er ikke det kun en liten gruppe mennesker fordelt på våre 2 analysteam som sitter og lager innsiktsprodukter. Vi har gått over 100 brukere i TV2, superbrukere, som i hvert fall har tilgang da, til Looker og til Explorers, som kan lage egne dashboards og rapporter. Og så er det dette her med å også være selvbetjent hele veien ned i datastekken. Så der har vi også nå 3 team, som ikke bare er selvbetjent i Looker, men som har muligheten til, og egentlig fra kilde, ta i bruk dataplattformen vår, ta i bruk DVT, ta i bruk Airflow, til å laste inn de dataene jeg trenger, transformere dem, og så gjøre de tilgjengelig til andre. Så et case her er et nyopprettet team i Play i sommer, som i stedet for å gå til teamet til meg og Silje, egentlig kan være selvbetjent. Alright. Og så er det jo sånn at denne reisen tar aldri slutt. Så reisen er så vidt begynt. Og det kan jo ta en liten oppsummering på tvers av relevante faktorer, så vi kan begynne med deg, Silje, hvor vi står og veien videre. Ja, nå som vi har fått en veldig sånn skalerbar og fleksibel plattform, så er det også veldig lett å bruke masse penger. Så en av de tingene som vi jobber med nå er å få kontroll på hva det er som drar kostnader, sånn at vi kan bruke ressursene på det vi har lyst til å bruke de på. Og så en annen ting som blir viktig fremover, det er å prøve å ta i bruk disse analytiske dataene og til operasjonelt bruk da, tilbake inn igjen i tjenestene våre, sånn at vi kan få enda mer verdi ut fra dataen. Ja, så har vi også lyst til å videreutvikle plattformen med mer kapabiliteter. Jeg har for eksempel lyst til å gjøre det lettere for flere team å ta i bruk verktøyene. Vi har lyst til en datakatalog, det er noe vi har begynt å se på, så vi kan få oversikt over alle data vi har i TV2. Ja, og så er det viktig, synes jeg, fremover å begynne å legge til mer støtte for å gjøre avansert analyse på den dataen. Hva tenker du, Gisle? Yes, jeg skal snakke litt om det med organisasjon, fordi som dere har skjønt da, så har vi jo fått til det her uten egentlig å ha noen governance body eller et plattformteam. Dette er noe vi har lagd i fellesskap på tvers av team. Og det har jo gått, og det har vært utrolig gøy å få til det sammen med de i digital, men så er det det at nå må vi ta det et steg videre. Ikke sant? Vi må få på plass et team som kan ivareta den plattformen over tid, som har fokus på det og det alene. Og vi må også få på plass noen standarder på tvers da. Ikke sant? Sånn som at felter heter det samme. Sånne enkle ting som gjør at man lett kan jobbe med data på tvers. Inspirert av det mange andre har snakket om, dataprodukter, datamesh, ikke sant? Ja. Ja, veldig bra. Og nå var jeg jo litt inne på den kulturelle greia i stad også. Men selvfølgelig, det vi må få til er jo å få med oss folka. Og det som er en ting som vi jobber med, er jo at folk faktisk skal ta eierskap. Det er lett å gå til et team og si at nå har dere ansvar for å skape verdier i disse dataene. Dere har ansvar for å lage et dataprodukt som gir mening ut for eget team.
Men det er vanskelig da. Selvfølgelig denne. Teamet har ikke nødvendigvis riktig kapasitet eller kompetanse. Det handler litt om det organisatoriske. Men det første kneppet er jo mer mindset-messig. At teamet forstår eller er med på tanken om at det gir mening til de som bygger det. Så det er en lang reise. Og så er jo det avsluttende poenget vårt, det er jo at man blir jo aldri fremtidssikker med teknologien seg selv. Det var veldig bra foredrag med United på noe tidligere i dag, der vi fikk høre at ting endrer seg fort, og det gir det jo. Sant? Du kan aldri sitte på en verktøymix som gjør at du kan si at noen er trygge. Så det er jo de organisatoriske og de kulturelle forholdene i virksomheten din som gjør at du virkelig er fremtidssikker. Så det betyr jo at man må ta disse læringspunktene våre. Man må utfordre eget paradigme. Man må være villig til å teste ut ting. Man må ha den tilliten fra resten av organisasjonen. Og så må man prøve på nytt, som Gisle var inne på, etter det som man skal gjennom. Sånn at man iterativt fortsetter den reisen. Det var det jeg ville si. Tusen takk for oss.